Alright, så vi tilbake, og vi tilbake som Roger the Maestro. Som dere ser her, your nickname. Roger the Maestro. Så Mitch Captain har fått tak i Premium pluss Lifetime med nickname-tool til meg, Valde og han selv. Og det er superkult, for da blir jeg gjenkjent rett og slett før gamet er omme. Og da slipper jeg da å ha masse aktivitet i chatten. Ja. Nei, men uansett superkult egentlig. Det blir mye lettere for meg å joine et game hvis jeg får å vente og må kjøpe premium hver måned. Helt slett, og da blir det egentlig bare mye bedre for meg. Så jeg må si tusen hjertelig takk til han. Vi skal egentlig bare komme oss til midten nå for å få tak i gullet. Litt spent på her om nok blocks, men jeg tror absolutt ikke vi ikke har det heller. Vi har akkurat ikke nok blocks, det er ikke det som meningen. Men jeg ser da at han kobbes med på denne siden, tror ikke jeg har det heller. Vi skal fort også lage, vi skal lage 1, 2, 3 leathercap. Vi skal også begynne å lage litt mer spruce enn de her. Sånn, så skal vi ta på sammenhålet. Nå ser jeg her at han bygger sånn 4 nå, ser at han bygger skikkelig mye. Vi skal bygge oss over til han kobbes med oss her nå, på andre siden her nå. Skal se hvordan han reagerer på det, skal se nå. Skal kobbes med oss her nå. Ok, han ser ikke oss, det er bra. Han ser ikke oss, bare bygg. Bare bygg, kom igjen nå. Tusen takk. Ikke ta gullet mitt, din luring. Åh, så bra. Vi bare tok gull, liksom. Ok, vi er 13 sikker også. Det er supert, herregud, det er jo fantastisk. Vi bare bygg alt rett og slett han, så fikk vi han til bygg, liksom. Åh, hvor artig. Hvor artig. Ok, så skal vi kjøre sånn. Ok, han gjør sånn. Den er grei. Ikke kjøp på. For da kan vi bare gjøre sånn her. Ok. Boom. Kan vi gjøre sånn her også. Hvor er senga? Den er der. Supert. Og da har han et forsprang på spring. Det har han, men... Ok, han fikk faktisk å komme seg over, da. Ok. Men her kan han ikke komme seg over. Det var ikke meningen av. I hvert fall ikke faen. Men så vi får kollekte armen her, og så får vi lage oss en bue. Vet du, jeg tror faktisk, nei, koster 13, det må jeg huske på, det var mye å huske på. Men da har vi også, vi har akkurat nok til å kjøpe oss, en iron sword. Et iron sword. Og det er kult, og der kommer blå, selvfølgelig. Det der skulle jeg blå ikke ha gjort for noe. Ja, han er ganske skrudd. Ja, ha det bra. Her er jo sånn en bue, vet du. Det er jo helt fatalt hvor dårlig det er. Men, ok, yes. Skal du prøve å komme deg hit, eller skal du... Skal du prøve, eller skal du ikke prøve, eller... Hva er poenget nå? Kan fortsatt sitte under der, da, men... Sånn, så tør du. Ok, supert. Nei, det var bare hodet, ja. Det så ut som noen gold sources, så. Men det var gul, va? Ja, det var gul, va, vet du. Det var gul han tok. Det var, vet du. Nå skal vi se nå. Vi får til å skyte han der. På første forsøket. Skjønner han der. Kom en treff. Ja, akkurat ikke. Men vi får samle litt denne gule erfaring. Fordi at blå er der. Det er edelstøkker. Vi har Roger the Maestro, som vi er. Og så har vi 6 gull. Vi skal komme oss over til rød, siden det er rød som er det eneste som har... Nei, oransje her også. Men blå er der, og det tar litt en stund før han kommer, ser jeg. Rød. Med andre ord, nå kommer blå der også. Er det vel blå? Ja, det er blå. Det tror jeg vel. Det er blå, og borte der er til. Ok. Så får vi skyte han der. Nei, vi hadde ikke punch på en bue her, sånn at det... Ok, men vi skal i hvert fall prøve å ta den her nå. Vi har 13 gull da, og det er litt sketchy. Det er litt sketchy, du skjønner da. Nei, åh, her står det skytt. Der, ha det bra. Sånn, du skjønner da. Vi får skytte den der noen ganger. Så vet du, før den kommer, tar vi den. Og daskepinnen får ikke lov til meg, nei. Daskepinnen meg får ikke lov til. Og det er ikke noen vits i gang å prøve å komme og ta meg. Det er ikke vits. Nå er det bare egentlig å være håpende for deg, men... Ja. Det er ingen flere her nå vi kan egentlig komme oss til. Vi kan komme oss til blå. Han har ikke gull. Og det er egentlig bare vi som har gull. Roger the Maestro.
Roger the Maestro, the Gold Master. Nei, huff. Nei. Vi skal komme oss til for han da. Vi skal ta han. Vi får bare blokke oss bortover. Jeg vet ikke hvor langt vi må heller, men vi får bruke opp alle boksen her. Men vi skal skyte med han for da. For at han skjer at vi kommer, så han skjer at vi kommer. Det gjør han, det gjør han. Men det jo egentlig jo meningen av at han skal skje at vi kommer. Det litt av min manøver. Det min manøver. Fordi vi skal på trær, sånn dere. Vi skal på trær. Sånn. Og så vet du, hallo edelstøkker. Ok, han ser han garder opp mye nå. Det får han nå med andre ord ikke til. For at vi kommer oss inn her nå. Tusen helt takk. Tusen takk for det. Å ja, ok, vi tar sånn der, og så gjør vi sånn her. Det vet du, easy peasy lemon squeezy. Men det vi trenger, vet du, jeg har glemt å lage meg. Jeg er faktisk en level 3 chestplate, som vi trenger ganske mye. Jeg vet faktisk ikke helt, vet du, det protection 1 er blikkinget, protection 3 er den her, ok. Ja, det er ikke så veldig mye forskjellige ting, men nå er det, jeg vet ikke om Jolene Belle i... Jeg vet ikke om hun er med i game heller da, om det gjelder en bug eller noe sånt, for det ikke white der. Jeg vet ikke, med andre ord. Så det sånn blå til midten, det sånn blå til midten. Please, ære være Gud i det helligste, si at den her ikke har bue. Da ble jeg lei meg, hvis den her er bue. Men jeg tror ikke den her, eller noe. Men det er ingen for vitsa der, når jeg egentlig bare stikker den opp, for det er jo bare dumt. For da får jeg tatt veldig enkelt, men ok, så det, hva man tok av nå, det var Pagamin. Pagamin, han jo det i Far Cry 4, men hvem var det som hadde bue egentlig? Hvem var det som hadde bue? Hvem var det som hadde bue? Steven HD, det svart. Pagamin det, ok, så jeg tror i alle fall at vi kan ta svart, hvis ikke var han som hadde bue. Vet du, jeg tror jeg bare gjør sånn her, da. Og det der, Steven. Det var ikke lurt. Det var ikke lurt til det heller. Selvfølgelig så klarer han å komme seg over her. Men han klarer ikke å komme seg lenger. Hvorfor rusher du også? What? Nei, Steven! Du har jo han på basen din. Du må ta basen. Ta basen nå. Nei. Uff, det her går jo ikke nødvendig det skal gå. Uff, nei. Å, herregud. Det her går ikke nødvendig det skal gå. Men, uansett, vi har jo ikke senga vår. Det var ikke man var egentlig Pagamin som gjorde den dumme tingen og tog senga vår. Var det? Ja, det er ikke så veldig nøye uansett. Det er ikke så nøye. For han kan egentlig bare hoppe ut. Pagamin da. Hva skjønner Pagamin? Ok, vi må lage oss norske pinje. Det må vi gjøre. Vi må lage oss norske pinje. Og vi har også nok til å lage oss, skal vi kjøre noe, hva heter det, gravity ball. Sånn, og så, ok, han gjør sånn, ja. Ok, nå vet du, nå skal det være artig. Gutter inn til, nå skal det være artig. Med gravity grenade. Oi, nei, hva skjer? Går det bra. Ok, han er egentlig litt sjansløs, men... Det der var ikke lurt. Nå kommer vi, vet du. Det er to hit. Før han klarer å... Eller får gjøre noe sånn. Der, nå er vi i alle fall inn til igjen. Overlaget det. Vi gjør det. Herlig. For da, vet du, da kan vi komme oss inn hit. Da går vi litt fortere da. Så fort han slår meg en gang her nå. Sånn, og så skal vi bare... Ha det bra. Hopp ut. Nei, sant det. Skal vi bygge oss inn, vet du. Der. Det er ikke vits, Pagamin. Det er ikke vits. Katta med slips. Det er bare tid som er han. Ja, det er det. Men uansett, nå tar vi senga. Og så, nå skal vi se hva han gjør. Hva er det han gjør nå? Vi skal bare daske pinne ut nå. Jeg må prøve, du! Du har ingen sjanse! Du har ingen sjanse, jo, Pagamin! Uansett, vi får faktisk 5 kills nå. Nice, og fun destroyed. Nydelig. Samme sitt tusen helt opp på så videre. Nei, det vil gi en tommel opp. Det har vært superkult. Jeg kaller meg hacker her også. Du får legge en kommentar, du får abonner, straks vi må ha med en sluttende video. Mitt navn er Norrein. Ha det bra.